Jetzt habe ich meine Flesserei Jesus Christus, der so fleste mir, so mein Blä umgedrang. Der war unterfolgt da. Heure Ohr um ihn. Und der kam mit ihm. Und gebe ihm mit Leib. Beste Wähle, nächern, die habe ich erst. Und hier ist die Idee, so mange er schaut nun. Und kann sehen das Samen. Jesus ist ein unterfolgter Flesser. Ikke bare for evlagene, men for dette livet vi øsne sammen med henne. Kanskje at det værst en unge med en ung kvinne som løyer å ha her i det. Så har vi en bådskap til henne. Bådskapen at Jesus Kristus elsker henne så. Det var en unge med over som før ut av syklet han var etter av øye. Han stilte med slopp. Og han landet i Grimsby, men han kom ikke til ferie, han var ute og sykla. Og altså det første turet fra Grimsby, så kom han til New Zealands, til en by som heter Dunedin. Og her har jeg Herren sine vittner. Her var et sånt sjømannsheim, eller sjømannsheimile, eller heim, ja. Og her var en kvinne, som hei til oppdraget til at kunne tjeva unge mannen som kom i kjipet, tjeva dem akkurat til matna. Men hendet det inn, eller hette kvalitet, så tok hun, jeg ser, trutjer unge mennene inn, og i sin øyesmøveren, Paul Olsen, var en tørremiddel. Det som en kvinnen gjør det, det var det samme som jeg var mammer, jeg var gjort i sin og synen. Og gjøre den tegnen. Det er det. Bia fyrtøymen. Bia fyrtøyre frels. Og hesten unge med avren. Han ble frelster. Etter at hun hei bia fyrt honom og bia fyrt hinnom vid navn. Han kom omgang i alle farger. Han ble verand i New Zealand og kjøfter her. Og gjørdest en herrens tænare i middelsjåmen her. Herren møtte honom vid Karlaga sønn. Tui det ikke fjantje at vi leser det her året, tui som elsker i god heim. At han gav sånn sin øynborna for jeg kvørt han, som tror han, skal ikke fortepast, men heva evet løy. Til underfullt, og til dyrer bare. Vi leser skriften om en mann, Zacchaeus, han rønte jeg for å søtja hver og hver Jesus. Og han sa han, og Jesus får inn til hans her. Tøy det vi synsja i øynene av sinne sundagsskola versenum, som kanskje til oss som løyer av her det. Med alle kvinner har hørt. Vi leser om en lytteland mann og får hun en affær. Og hatt det her. Til å lise om Jesus og hørt om Jesus. Han her nå og vi sender seg sending. Han tjatt her som du erst. Han ikke har frelset til og teka til såløsner. Som du vet. Jeg kan si at det som jeg er øyne heter, jeg er en frelste syndere. Jeg kan si at det, for jeg kjenner Jesus som min frelsere. Jeg er Guds baden. Baden og er Guds rydde. Sønner en livende Gud. Og det kan du oppleve. Om du ikke kjenner Jesus, kan du bli baden. Tidkjen inn i hjemme. Tidkjen inn til Herren selv. Jeg visste ikke at jeg var frelster. Jeg ble frelster. Jeg visste det ikke at jeg var frelster. Og jeg fikk det av vita er at jeg leser i hessen år. Ta lese i dette her året her. Og jeg kom av. Jeg ble frelster. Det er selv 8 år som jeg vil lese nå. Til og i 1. Johannes brev 5:13. Hette jeg vil skrive til dere. Fyri at du skulle vita. Vita at det hava evigt liv, tid og tryggva av navn Guds sonar. Tryggva Jesus. Les hette her året og be og søk Herran og han skal møta det her. Han elskar det.